Hei og velkommen til en ny prøve 5A og kanskje 5B hvis dere gidder å se på. Gleder dere dere? Ja, det gjør dere sikkert. Og til å presentere prøven I dag så har vi en kar som heter Bingo. Det han her karen. Han snakker omtrent med samme stemme som meg, så dere vil antagelig ikke høre forskjell. Nei, ligger unna. Og han skal nok få vist seg I løpet av prøven. Ok. Oppgave 1 I alle fall. Det 16 oppgaver til sammen. Oppgave 1 høres sånn her ut. Hva en istid? En istid, det en periode da isen dekker det meste av et land. Oppgave 2. Hva morene for noe? Morene, det sand, stein og grus som blir fraktet med isen. Når isen begynner å smelte og trekke seg tilbake, så blir de her grusen og steinen liggende igjen. Og da blir det som en svær haug, og det kaller vi for morene. Oppgave 3. Hva en flyttblokk? En flyttblokk, det store steinblokker som kan bli dratt med av isen til en helt ny plass. Sånn at plutselig midt ut på en slette så kan det ligge en svær stein. Det en flyttblokk. Oppgave 4. Hva en skuringsstripe? Og hva forteller den oss? En skuringsstripe, det en stripe som man kan se I fjellet. Det stein fra isen som har laget de her stripene, og de kan fortelle oss hvilken vei isen har glidd. Oppgave 5. Hva forskjellen på en vedal og en udal? En vedal, den har form som en V, og den laget av en elv. En udal har form som en U, merkelig, og den laget av en isbre. Så det forskjellen. Oppgave 6. Der spør vi om du kan navnet på en norsk isbre. Og da har jeg et par eksempler. Jeg har Svartisen og Jostedalsbreen for eksempel. Hvis dere har lyst til å nevne noen andre, så får dere lete opp selv. Jeg gidder ikke å finne på alt det dere. Nei. Oppgave 7. Hva flo og fjære? Flo og fjære, det det som vi kaller for tidevann. Flo, det når havet høyt oppe, og fjære, det når havet langt nede. Oppgave 8. Hvorfor golfstrømmen så viktig for Norge? Golfstrømmen, den tar med seg varmt hav til vår kyst, og gjør at vi kan ha lengre somre og mildere vintre enn det som vanlig så langt nord som vi ligger. Så hvis ikke vi har hatt golfstrømmen, så har hele havet utenfor hos oss vært dekket av is. Da kunne ikke vi ha drevet fiske, for eksempel. Oppgave 9. Hva eksport og import? Eksport, det når vi selger varer til utlandet. For eksempel fisk, og olje og gass. Import, det motsatt. Det når vi kjøper ting fra andre land og tar det til Norge. Og da for eksempel banan et veldig godt eksempel. Og kokosnøtter for eksempel. Det sånt som vi ikke klarer å lage her hjemme hos oss. Oppgave 10. Kan du nevne 3 måter å fiske på? Ja, det kan du sikkert. Men fiskestang, det går ikke an å nevne her. Her må du nevne not, line, garn eller trål. Og hvis du fikser 3 av de, så jeg superduper fornøyd. Oppgave 11. Hvorfor Norge et av verdens rikeste land? Ja, det altså på grunn av at utenfor kysten vår så har de funnet masse gass og olje. Og det det mange land ute I verden som har lyst på, så da kan vi selge den oljen ut av landet og få en haug av penger for det. Ikke det superdupert?
Jo, det det, og derfor vi et av verdens rikeste land. Oppgave 12. Kan du nevne fire typer nedbør? Nedbør, det ting som kommer ifra himmelen når det skyer. Fire typer, for eksempel snø, for eksempel regn, for eksempel sludd, eller hagel. Det fire typer. Oppgave 13. Tre grenser. Hva det for noe? Det hvis du kikker oppover mot et fjell, så ser du at plutselig en skarp linje, så ser du at over den linja så vokser det plutselig ikke tre lenger. Og det kaller vi for tre grenser, den linja der. Oppgave 14. Hvilke to hovedgrupper skog har vi? Vi har altså to hovedgrupper, og de kaller vi for løvskog og barskog. Oppgave 15. Kan du nevne de 8 tresortene som står i boka? Og den kan du få 8 poeng på. Så kan du de, så veldig mye gjort. Neida, det ikke veldig mye gjort. Du må svare på det andre også. Men da får du i alle fall 8 poeng. Og de 8 tresortene, det gran, furu, eik, lønn, hassel, alm, linn og bøk. Kan du nevne de 8 der, så det supert. Oppgave 16. Siste spørsmål. Hva en skurtresker? En skurtresker, det en maskin som kan skjære kornet og skille de modne frøene fra resten av strået. Altså, den gjør masse arbeid sånn at det blir lettere å dyrke korn. Veldig superduper oppfinnelse. Vel, bingo, du fornøyd? Ja, han ser ganske fornøyd ut. Han bingo, han min favoritt på grunn av at når han headbanger så får han skikkelig tøft hår. Kan jeg vise dere? Bingo, ta og headbang litt. Haha!